Vi har hatt hytta her i Farsund i ett år. Det har vært et veldig kjekt og innholdsrikt år, selv om det har jo vært mye opparbeiding av tomt og bygging av terrasse for Leivs del. Ja da, men vi har gjort mye kjekt i samme ungene også i løpet av det året så godt. I forhold til valg av leverandør, så var jo ikke valget vanskelig for oss med Helvik Hus. Nei, vi hadde vel veldig spillet moderne ut da, med mye vinduer og litt andre fargevalg enn det folk pleier å bruke. I og med at det er mye kvitt hjemme, så hadde vi lyst å ikke ha det likt her på hytta. Og gjerne velge litt mer farger, selv om det er utradisjonelt, både for folk flest, men ikke minst for oss. Vi ønsket å ha samme farge i tak som på vegger, så var jo folk sånn, er det mulig? Men det har ikke trekt på en dag. Nei, det ble veldig bra. Både prosessen og resultatet ble veldig bra. Traff på første forsøk med en liten endring kun på flytting av et par rom. Det viser jo bare hvor godt de har gått i dybden med å bli kjent med oss og hva er det vi liker. Det har bare mye godt å si om Helvik Hus.